Alright. Hva har vi fått i posten i dag? Vi åpner opp, sjekker hva det er, og kjører. Testing some gear! Norsk musikk har sendt meg noen Black Chrome trommeskinn fra Evans. Jeg tenkte å sette dem på studiosettet her og ta en liten test på dem. Det jeg kan nevne før vi begynner er at disse er en Level 360 teknologi. Det er en ny fasong på kanten av trommeskinnet som gjør at hele skinnet hviler på kanten av trommer før vi begynner å stramme skruene. Det skal gjøre at vi slipper bulke og kan kjøre med mye lavere stemte trommer hvis man vil det. Skarptrommeskinnet er et helt nytt heavyweight-skinn fra Evans. Skal visst være ekstra punch og holdbarhet. Skinnet er jo svarte og ser ganske metal ut, så jeg tenkte å få med meg Stefan Königsberg på trommet for å slå de inn litt. Vi hører litt! En gang jeg tok på skinnet og slo på dem, så følte jeg de var litt mer dempet i lyden enn de andre jeg hadde på. Men det gjorde egentlig at det var litt enklere å stemme dem, for de sang ikke så mye. Og sånn sett å ha dem i studio var det egentlig perfekt for å få den teite lyden i dem. Så min erfaring er, hvis du er på jakt etter noen skinn som ser kule ut, og du har litt mer kontroll over når du skal stemme dem, så anbefaler jeg disse her. Så du kan sjekke ut linket under her hvis du er interessert i pris og diverse. Så hører vi litt mer Pantera fra Mr. Stefan.